Hvordan gikk turen? Det gikk bra der. Ja. Følte du at du oppnådde den tiden du ville? Nei, jeg måtte dra en del på førsten, så jeg stivna. Trodde du at du skulle vinne? Nei, egentlig ikke. Altså, jeg brakk i armen for 5 uker siden, så jeg har nettopp tatt av gipsen. Tusen takk.